Helseministeren med prestisjereform lover kortere ventetid med fritt behandlingsvalg. Saudi-Arabias kong Abdullah gravlagt i dag. Tronskiftet endrer ikke landets oljepolitikk, lover avtageren. Nok en pengegave til forskning fra milliardæren Trond Moen. Denne gang til talenter i Tromsø. God kveld og vel møtt til Kveldsnytt. Helsekøene skal bli kortere. Det lovet helseminister Bent Høie da han la frem reformen for fritt behandlingsvalg i dag. Pasientene skal få velge om de vil bli behandlet ved offentlige eller private helseinstitusjoner. Rusavhengige er blant de første som får denne retten. Han har vært 21 år på rus, men står i kø for behandling. Han vet hvor han vil, men tør ikke tro at det skal bli hans valg. Nei, ikke helt. Ikke før jeg ser det. Ikke noe vondt ment eller noe sånt til noen, men det er bare jeg har litt vanskelig for å liksom se det for meg. Men det hadde jo vært fantastisk hvis det hadde skjedd. Helseministeren starter med å gi valgmuligheten til de rusavhengige og psykisk syke. I dag la han frem regjeringens prestisjereform. Målet er at alle pasienter som har rett til å komme til en spesialist, selv skal få velge hvor de vil behandles. I det offentlige eller private helsevesenet. Kan du med dette garantere at køene går ned? Dette er et viktig og effektivt virkemiddel for å redusere unødvendig venting for pasientene. Så det kan du garantere? Ventetiden for pasientene kommer til å gå ned gjennom denne reformen. Støttepartiene KrF og Venstre er forbeholdent fornøyde. De mener det er uklart hvor stor regningen blir. Vi må jo også til syvende og sist ha klarhet i de økonomiske rammene, og det er viktig for oss å si at det offentlige sykehusvesen skal heller ikke nedprioriteres. Hvis helseministeren får med seg Stortinget på dette, kan de første pasientene begynne å velge i år. Først kan det bety kortere ventetid for psykisk syke og narkomane. Jeg ventet vel en seks måneder eller noe sånt, og det er ikke all verden. Men tenker man seg etter, seks måneder med fem livsfarlige injeksjoner i døgnet, så er det allikevel ganske lang tid. Hadde jeg brekt beina, hadde jeg kommet inn samme kvelden.